Så på samme måten som vi trenger en skjerm for hva som skjer når vi taper, så trenger vi en skjerm for hva som skjer når vi vinner. Og da er det noe som kanskje er nytt som jeg ikke har visst tidligere, og det er det at du kan lagre skjermene dine på brukerområdet ditt. Så hvis du trykker her oppe på Save Screen to My Screens, så kan du lagre den skjermen med koden som er i den til My Screens. Og vi kan kalle den for Loser. Og Save. Står det der oppe, Screen Saved. Og det har den fordelen at hvis jeg nå prøver å lage en ny skjerm her, så kan jeg gå inn i Copy from My Screens. Og så Next. Og så finner Loser der. Jeg har andre som jeg også har kopiert. Du finner kanskje bare den. Loser fra Klasken Mulbarp og Copy. Og da vil den få navnet Loser. Men vi trenger jo ikke det navnet. Vi kan jo endre det til Winner. Sted. Og det du da trenger er jo egentlig bare å endre det bildet som ligger inne her. Så hvis du klikker på det, i designvisningen der, så kan vi da legge en ny bildeadresse der for vinner. Så er det da å ta Google bildesøk igjen, så kan vi ta Winner Animated Cartoon, kanskje vi finner det. Det finnes sikkert noe som du synes er greit. Kanskje han der. Nei, han var for. Ja, penger vinner vi ikke i dette spillet, så. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si, men vi kan godt ta den der. Så tar vi og kopierer bildeadressen, går tilbake til Thunkable. Dobbeltklikk her, og så Ctrl-V for å lime inn. Så kommer den der karen opp i stedet. At siden vi ikke trenger å vise noen poengsum eller noe sånt, så vil jo den her virke helt likedan som Screen 2. Vi tar og sjekker at vi har den blokka der. Den button one click. Button er koblet da til vinnerskjermen. Så går du tilbake til Screen 1, som er den spillerskjermen. Så da er det greit. Og da må vi kode hvordan vi skal komme oss til vinnerskjermen, og det får du se på i neste video.